så er resten borti her. Her er disse som skal kalve, da. Her har vi noen luringer. Denne også bortpå der. Det er to sida trønder nordlandsfe. De er litt spesielle, den egen rase da, i fjeset. Viktig med mangfold. Da har vi fått to kaniner, da. I hjørnet til guttungen, så han har egen skrape, og den er litt kortere enn alle andres. Viktig, det. Luringen her. Ja. Så her er det berømmelige melkebudeiet, da. Så total mengde 8,8 liter i denne runden her, men så er de jo gjerne her tre ganger i løpet av døgn. Nå ser jeg oss etterpå, og da ser vi jo melkestrøm og... At du ser hvor mye hun melker også, da. Du går inn på der, så ser du hun ligger i snitt på 21,3 i denne damen her, da.